Julia. Jeg tatt meg igjen, det bare sånn, står og ser på kampen selv, og så, god damen, og så var jeg sånn rett inn. Jeg hadde jo en fisk i stedet som stod sånn, og så gikk kampen igjen. Skulle ha taktikkprat med en boy, der Kenneth sitter og sitter og prater, boy, jeg er nødt til å spille sånn, god damen. Kampen her, på bane 2. Nei, det er siste kampen vår, så her. Skriver i stund leder gruppa med 10 poeng. Reservelaget har 9, Team X har 7. Thank you.
Flakstad reduserte kjapt med spill nummer 8 til Roger Benovic. Thank you.
Och både på följande frispark som resulterade i gruppkort i stad så satte Daniel Kronstad in 3-1 för reservlag. På bana 2 så har Lønning Patriotan tatt Nelson mot T-Max. Målskåren Tobias Kjøtne. Og det Tobias Kjøtnes sjette mål i turneringen. Kampen som starter straks disse to ferdig på bane 1. Eltrofen mot Estrelas. Og på bane 2, Tish mot Sol-Nord. For øvrig så oppfordrer vi alle sammen som med på turneringen og over 18 år om å komme til Avenue i kveld. Der er det DJ som skal spille, og turneringsfesten finnes det der. Pass på at dere har med dere deltaker av barna. Har dere ikke mottatt deltaker av barna, så kan dere se om dere er lagleder, eller er dere representant fra laget for å hente disse armene i sekretariatet. Skilleveggen på bane 2, så ble det litt stopp I spillet der. Thank you.
laget. Så øker Daniel Brokstad til 5-1 for reservelaget. I og med at det ble stopp på andre kampen, så er det så bra. Jeg tar bare hele kampen. I og med at det ble stopp på andre siden, så er jeg god tid etterpå. Reservelaget.